Ja, og statsminister Gro Harlem Brundtland. Disse talene viser jo at det ikke er noe så særlig lyse utsikter for dere nå ved valget. Jeg tror du fortsatt på muligheten for en valgseier? Disse tallene viser jo at folk har omtrent samme oppfatning nå for Arbeiderpartiet. Mellom 36 og 37%, som vi hadde ved inngangen til julistillheten. Valgkampen er jo ikke kommet i gang på det tidspunktet denne målingen er tatt opp. Men det viktigste å legge merke til er det som ikke fremgikk av fremstillingen her. Og det er at det er nesten hver tredje av de som ble oppringt som svarte at de ikke vet hva de skal stemme. Og det er noe vi har lagt vekt på, at vi tror det er store, usikre velgergrupper, og at valgkampen denne gangen kommer til å bli særlig avgjørende. De har ikke gitt opp, altså, med andre ord? På ingen måte. Jeg tror at såpass endringer som dette i dag lett kan skje gjennom en valgkamp. Vi har sett eksempler på det, blant annet i Frankrike nylig. Kåre Willoch, det er store usikre grupper, altså. Betyr det at dere kanskje har tatt seieren litt på forskudd? Vi har jo ikke tatt noen seier på forskudd. Vi har jo understreket at valgresultatet kan man ikke se før valgnatten. Men denne gallupen ser jo meget bra ut fra vårt synspunkt. Hvis dette skulle bli noe tilnærmet valgresultatet, så ville vi få en meget sterk fremgang for Høyre og et solid borgerlig flertall på Stortinget. Det er jo nesten like mange som ville ha en ren Høyre-regjering som en trepartiregjering. Betyr dette noe nå? Ja, dette er vel først og fremst en tillitserklæring til Høyre, som vi selvfølgelig på en måte setter pris på. Men det forandrer jo ikke noe på det at vi fortrinnsvis ønsker en trepartiregjering, men vi understreker at en ren Høyre-regjering også vil være et meget godt alternativ. Men det er noe annet ved den undersøkelsen som det også er grunn til å merke seg. Det er altså nå 52% som sier at de ønsker en eller annen av de to borgerlige alternativene, mens det bare er 30% som sier at de ønsker en Arbeiderparti-regjering. Dette er så stor forskjell at det er helt klart nå at et flertall i folket ønsker en overgang til en borgerlig regjering. Dere har altså ikke tatt seieren på forskudd? Nei, langt ifra. Det har vi understreket ustanselig. Og dessuten må vi jo også legge vekt på at for det første er gallup ikke valg. Og for det annet er jo slike telefongalluper mindre treffsikre enn vanlige galluper. Så her gjelder det å stå på gjennom hele innspurten. Nå er det jo også da klart at det går mot en slags polarisering i norsk politikk, og hvor det nettopp er de partier som dere representerer som står mot hverandre, og hvor det nettopp er dere to som er de fremtredende personer for disse partier som gjerne møter hverandre i valgkamp åpenbart. Liker dere denne personifiseringen av valgkampen, slik som dere begge to har lagt opp til, statsminister? Nå sa du at vi har lagt opp til det. Vi har i hvert fall ikke fra vår side lagt opp til det. Det som er spesielt ved denne valgkampen, det er jo at for første gang har de borgerlige partiene sammen akseptert at det er en av dem som er den fremtredende statsministerkandidaten. Og det må jo Senterpartiet og Kristelig Folkeparti forklare sine velgere, hvorfor de lar Willoch spille den rollen han har fått lov å spille. Vi må jo møte det som er de dominerende og sterkeste motkreftene til Arbeiderpartiet, der de kan møtes. Derfor møter jeg Willoch. Men er det ikke faktisk etter at du ble statsminister og liksom hele Norge ble på fornavn med Gro, at vi også har blitt på fornavn med Kåre? Men, ja, men jeg mener der skyldes jo i tilfelle det at de andre har samlet seg om å sette inn det motstøtet som de da har gjort ved å la Kåre Willoch alene på en måte stå frem på vegne av de tre partiene. Så Arbeiderpartiet har ikke bygget opp deg spesielt og satt det spesielt på? Jeg kan ikke se annet enn at Arbeiderpartiet tradisjonelt har hatt en klar leder. Gerhardsen var formann og statsminister i mange år, Trygve Bratteli på samme måten. Det uvanlige i Arbeiderpartiet er jo at vi har hatt en todeling på toppen de siste 5-6 årene. Det er altså dere som har villet disse duellene da i Høyre, Kåre Willoch? Vi regner det som helt naturlig at det er mye diskusjon mellom de to største partiene i en valgkamp. Og at denne diskusjonen føres mellom personer, det er jo aldeles ikke til å unngå. Nå er det jo mange diskusjonsmøter mellom andre folk fra Høyre og Arbeiderpartiet også. Og jeg håper da at fjernsynet i sine valgrevyer vil gi disse solid dekning. Men jeg synes ikke det er rettferdig å si at de andre partiene er blitt borte i bildet. Jeg synes de andre partiene også arbeider aktivt, og jeg synes også de syns både i radio, fjernsyn og presse. At debatten mellom
Arbeiderpartiet og Høyre allikevel vekker stor interesse, det synes jeg ikke vi kan beklage oss over, og det er jo ikke til å komme forbi. Jeg har sagt heldigvis at dette er de to partiene som flest velgere slutter opp om, og som naturlig derfor vekker størst interesse. Nå har vi lagt vekt på akkurat her å ikke snakke om saker, fordi at det har jo ført til tydeligvis, etter det vi kan se av pressen, og som vi også har brakt videre i fjernsynet, at når dere to møtes, så blir det svært store overskrifter av det, invektiver og harde ord. Har ikke det gått ut over sakligheten? At det blir liksom da dere mot hverandre? Om jeg skal si det du kaller invektiver, altså en slags utskjelling. Ja, det har ikke vært så mye av det når vi møtes, men jeg har jo tillatt meg å reagere mot enkelte uttalelser i statsministerens foredrag. Det kan jeg ikke komme bort fra. Når hun taler om at vi kom med en skremmende appell til de mest primitive følelser, så synes jeg det er uriktig. Når hun snakker om skjær egoisme eller uforstand fra motstandernes side, så synes jeg det er uriktig. Men vi gjør ikke noe mer enn å påpeke at dette reagerer vi mot, men for øvrig diskuterer vi saken, og jeg synes det siste diskusjonsmøtet vi hadde var en interessant gjennomgåelse av en meget lang rekke betydelige saker. Gro Harlem Brundtland, hvis det nå blir stortingsplass til høsten, har du gjort noen tanker? Skal du være parlamentarisk leder og nestformann i utenrikskomiteen, eller hva ender du opp med? Jeg er statsminister, og Arbeiderpartiets regjering har det ansvaret inntil velgerne har talt og frem til den 12. oktober. Og jeg kommer ikke til å gi noen andre svar enn de som stemmer med den situasjonen, så lenge vi har ansvaret for styringen av landet, og så lenge valgkamp og alt dette ikke er gjennomført. Da takker vi dere her i kveld, og vi kommer sikkert tilbake til dere flere ganger.